Som jeg husker om i morgen. Jeg lurte jo først etter Imson, så lurte jeg etter en som heter Stephen Denoon av Israeli News Live. Han brukar King James. Men av og til at han jøde, tog heldre han til at du vet, Guds år kom til jødene, tog hever han rett til at pilka alt sånt og rett alt, som om han var beter. Det gjør han slett ikke. Det var slett ikke beter. Så har jeg i morgen han leser her i Jakobsbreven, og her stender året man, og her stender skraskrift. Så her står ikke opprunnet, så du kan tenke det vekk. Og så leser du det sålesen her, og ta mest til noe annet. Nei. King James tøyerne har kort året man inn sommerstande, og sommerstande ikke. Eller sommerstande, det var her som det ikke stender, tog at det bor i teksten. Det elliptisk og det griska og hebraiska elliptisk, det merker at det her, men det underforsteg. Til dømes av middelen først og engst. Vi sier, vør negv her, vør negv. Hvis du skulle tøyt det til engst, så kan du si, were many. Du kan si, were many. Du må si, were there many people there. Du må bruka people. Men vi sier, vør negv. Av til jeg vet hva tru fall, tru kinn, du vet, vi tar kvart kinn, kalt kinn og kvent kinn. Da vi sier negv, så det blir så klart i høyden at det folk du mener vi. Tui blir det nei til å si folk. Skil du? Men tar du til et annet mal, så det arvelse. Du sier det arvelse. Og da du sier våre negv her, da forstender du hva du mener vi. Ja, det negv folk, men du sier det ikke. Så det bor under. Så ber du til i morgen. Det bor under. Og et annet som jeg vil nevne til det, at folk gjør alltid til å kalle det Greek study. A study into the Greek. Og så då det ikke grekst. Det fullkomelig meningsløst. Jeg skal si det kvoi. Hvis jo et versk var skrivet av franskon, så du, folk held av grekst, så det magisk, det ble forgant av griskon. Men hvis det var franskon, og det var et klassisk versk, og det hadde 4,5 menn arbeid ned, og det hadde vært 14 finpussingar og rattlesingar av tjei nevndun og tjei år, og nå kom det fram. Og det kom av tøynomale. Men du dodde slett ikke frangst. Ikke et år, dodde ikke frangst, men du har det perfekta tøynomale. Ikke rævlig bort hvis du ikke kan sluta av et her og lese det som hetta verset, men tøyt mal og ratt og velgjørst. Jeg helt til å være utrolig dumma hvis du for kjøpte en franska årebok. Og leite på 8 år, og hetta franska året kan merke hatt og hatta, og en gibrit og en andre nuanse og en annen tøytning hatta. Det er vi kommande. Alle år kunne ha 5-6 nuanser. Men ungen tåsar og 5-6 stion. Ta han sier 8 ting. Ta du sier 8 ting, så mener du 8 ting. Du kanst hinta til et annet, men du drever sånn bagasje av tjei stion vittar. Ta du sier 8 ting. Helt ikke griskon, eller hebraiskon, eller nokromalet. Tog det galdande, at han som togir hvis han doer sutt egna mal fullkomliga, og ta mal som han tog fra fullkomliga, tar han så leser nek av henne malen som han kan tog fra. Hatta merker hatta, og han doer at han kjenner alt malet til fullnar, ikke bare 40% av 100%. Så vet han just, ja, men hatte til. Hvordan sier vi hatta av okra malet? Just så. Det så kan det være en lyd i hva mal, hatte til hatta, nei, hatte til rattara. Hatte betre. Så det avgjørst. Og så det til. Sluttprot avgjørst. Anke komma at rom at rom. Anke komma at rom at rom. Særlig hvis du slett dom alle.
Jeg har jo ånga griska leksikon eller griska årabøk, og for helst ikke kjeipa det. Jeg får ikke kjeipa det en gang. Og så har vi tog bøyblene. Jeg bare for jeg tog bøyblene, ta jeg tog King James, tog jeg do i engst til fullnær, ta jeg 15 år, ta du bedre engst enn først. Jeg har bodd 5,5 år i Hetlandet. Jeg gikk i skole her og alt. Jeg drømte av enskun, tog seg selv en enskun. Ännu där, hvis jeg skal rockna okkurst, så sier du enskun. Hvis jeg fer til Hetland, så tror jeg viker, så fer jeg hoksa, og tåsa hvem selv en enskun, og drøm i okkurst, så er ensk tala. Det det bare. Og ta jeg vet at King James er så fullkommen, så nuanserer og finstidla, hon lika gav som det griska. Hon er betre enn nøkker ønstøk utgave av nøkkeren griskun. Tog hun stender av en brøying grundarleie, og er finpussa og i little nuansun til å få at her best å lese i hatten her, er som ratta røyne høpen hon, og så er den her trett finpussa av øron, fotnon, tøyingun, som var det førstehånds tøyingar fra kanska frumhandritten. Alla mövlen tøyingun. Og så er hun avstemma innanfor seg sjálva. King James, Bibelen er the Holy Bible. Og the Holy Bible er mer enn ekka handrit. Det kan du sige der. Så for jeg tror jo at det er samme attur. At studera enkelt år leiser riven, og i en male som tog seg dora tåsa, det er utopi. Kan jeg holde seg øynene og kvarjon som fast vi nekka som helst lukt svans. Du er kokkommet til ørene. Du år er ikke bare leiseriven ting, og hvert år stender i en sammenhenge. Det at et år kan merke andre ting, det er avvikommende her som du leser. Her som du leser nå, er hette året valgt, til det dekkar just tankan og det som omvirtala her, og det er, sagt du, God som valgte seg menn å skriva sitt år, han kan løsne velja seg menn å tøya seg sitt år. Og hei god omkjøn vid tøy som var givet, så kan han ha omkjøn vid tøy som er tøyt, og først vågjere. God lovar ikke å varva et opprunna han rit. Han lovar et varva et av sønn i år fra hessi at og mever. Så han har varva et av oss år som er just det som han sier, det som Bibelen sier okkom. Just det. Ikke hatta, men just hatta. Det at hvis du leser et vers og hatt ord her, lem finner en grisk leksikon og grisk årabøk, og så leser du et pett om et ord. Hva skal ta slik tøyta rett her, det skulle egentlig være hatta. Så du skilt jo i det som kallast at det stender i 4 Petrus brev, no scripture is of any private interpretation. Det skal ikke tøyas privat. Det vil si at det hever øyna ratta tøying og øyn rattan tøytning. Den tøytningen skal du finna fram til, og det er det som året vil sija der. Det er det som året vil sija der. Så det finner du fram til. Og at her du vet, det noe anser av de samme årene, det kunne være passende i ærestand. Men det året som stender her, det er det som stender her. Det er det som er just det. Du har ikke ferdig og kjøpt en fransk årebøk hvis du ikke dodde franskt. Og lese føreskere forklaringer av franskun åren, og teksteren som du leser er ikke av franskun. Det gjør noe mening.
Lika løyte gjev ta mening at ha en griska årebok. Det er det som en leksikon det er en grisk årebok. Forklara grisk år, og teksten som du leser enskur eller førskur, og du leser forklaringar av de griske årene, det gjør noe mening. Altså, ta ima bøtter. Men moderne lærdommer bøtter. Han jesuitiskur. Han antibibelskur. Ein hver tekstur kan tøyast. Og mangla ting i malen, så kan han som tøyer, han kan være så vel utgjørder at han kan tøyja det, eller utbygja det, og så løsner at det er just til ratta. Og så er det lykka mykje om du leser det av øynemale, eller til nasta, eller til tria. Du teksten sier det samme. Ja, det er det som tøying Ber det til at tøya noe som helst? Det gjør det. Sjå om det gjør det. Sjå om det gjør det. Grekst er ikke dobbelt så godt, eller halv ærefyr så godt som engst, eller førest, eller noe som helst. Det er ikke magisk ved griskon. God valgte bare bruka det. Det var malet som det var, altså, Grekst var til lærta maler som var brukt ut om Atlanheim. Latuin var også det. Men grekst var brukt av Atlan handelsfalket. Og kjeipi og seljing ta av døven. Av jessar døven og palsar døven. Tøy var det brukt. Folk er fotlig ivetrygg. At gjøre så som at her til ivetrygg, det er ikke bibeltrygg. Man petter alt såntur, og man heldur se vera klaukar og tøyingarspurningen, og man doer iver høver ikke ta målet som man snakkar om. Ja, men jeg har en leksikon her. Hva er en skrell? Hva er en skrell? Hun er ikke verdt. Det at annor år kundu steg her, det er avvikommande, det stand ikke her. Du så rævlig interessert av griskon, fær så og lærte grikst, og djevst ikke før du doer det 100%, så kan du lese Nya testamentet av griskon. Og tar som jeg har gjørst her, og som leser omkra utgave, ganske Stefanus utgave fra 1530, eller Theodor Besa 1558, eller Elsevier 1633, då sier jeg til hva skvettet her, det er akkurat som King James. Akkurat som King James. Hvor skal du så lese Guds ord av griskon? Ta i engst hønsmale? Engst hønsmale. Og King James er akkurat lykka som det tøyt etter. Ja, hva er så problemet? Du ikke engst? Er du engst? Og det er jo så tøyt til først. Han dansa til. Amen. Det er altså konteksteren som avgjør nuanser av åren og i hver en ønstukken føre. Konteksteren. Konteksten til forløp, til sammenheng. Til at du skilur hva omtala. Og hatta. Det er ofte en ting, hvis det nevnt i øyne steg, så det introdusera kanskje fyrre teksten og endurtidgen søttene, og ting standa i relasjon til andre ting, du vorst hva tala. Og særlig i Bibelene, her er du alltid parallell stitcher, som du kan samarbeida vi hvis du har spurningar. Skriften leter skriftene opp, så først du et fullfudja forståelse, og en fotland skilning, om det som tala, og du kan
bruka just de røtte årene, ja, tøynen male, som samsværa vi de årene som standa ut i teksten som du tøyer etter. Og ta i du har gjørst her, så arbeidet leiot. Og tja falskje som ikke doer mal, som et versk tøyt etter. Du det slett ikke. Men de har kjøpt seg en årabok, og de vil rette og i bøkene som tøyt etter fra en normal. De vil rette og i tøyngarversjonen. Det Bibelen må tøyast. Og det meningen vi Bibelen at de skal tøyast, Guds ord skal fære ut til alt folkeslå, og gledebådskapen skal prætikast til allen. Ja, så skal Guds ord ta rette året komme ut i alle malen. Så at God ganger ut fra at det kan tøyast. Tøy djeve God til gavene til avvisar, men det er avvisesøvan. God brukte bare menn til å skrive sitt år, og jeg vet ikke annet til at det er bare menn som tøyans her år. Det er bare menn som profeter, det er bare menn som apostlar, det er bare menn som hyrar, eldstar og degnar. Konar kunne sitte og klistre i munnen og attast av bonche, hvis det atlas er nekka anna. Koner kunne lære koner kunne ha sundagsskola, lære bøten og sånt, men koner har ikke lære menn, det lærer ikke kona med, kanskje åt landa. Så at forstill deg der, det var 4,5 menn som arbeidde tjej og at tøya Guds ord fra Kainugriskon til King James, og nu engst hamsmale. Og så leser folk, og de setter seg i døme i det, og de dover ikke ta male som de tøtt fra. Og de sier, ja, men jeg har en leksikon her, og det stendte det og det her. Den leksikonen kan godt være skriva ut fra moderne kriterion, og en øren tankasette, og det det. Og en jesuitiskon tankasette, som anti-bibelsk. Tar mission a pilka og brauta Bibelen såntur. Det det som jesuitane sender ut a gjera. Så tar jeg en maver som leser King James for a pilka vi og snakka om a deeper study, og I've got a lexicon here, og Greek linear, og bla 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 bla, og han dår ikke grekst. Ta slett ikke. Og det gjør jeg bokstavlig, altså, hva skal vi du kokker med lærerne. Og jeg skal ikke om til en kokk, så jeg chipper det, chip. Så jeg vil høre å bruke leksikon, som bare en årabok. Det gjør bare mening. Hvis du fer ved å lære til målet som alt var tøtt fra. Hvis du i en prosess at lære til målet. Men hver som bruker leksikoner, griska leksikoner, i en prosess at lære grikst. Ongen. Så det eneste som måste leksikonerna gjøre, det at taka myndeløygan fra Guds åre. Og myndeløygan for egentlig å kvile av leksikonene, som så kan uppdateras og være fotl og til møvelion sataniskon. Renglære og falsklære. Og til det. Moderne leksikoner bygdar av alexandriska filosofi. Moderne alexandriska filosofi til en pastor av tog moderne tekstkritiska skolan. Så skulle jeg overhøver narskast øyne leksikon nekran tog, så skulle jeg være i fer vi har lært med grikst, og det altså være køyne grikst. Det aller helst være Stefanus av utgava fra 1500-tallet rush. Det alt man slik ikke gjøre. Men så skulle jeg her haft en leksikon fra tøyene fra 1500-tallet rush, som var bygd av de kriterier og de forståelse som man hei ta. Og ta skildningen av åren og
tankasettet som man har i ta. Du tankasettet som man har i det, kostar skit. Kostar skit. Grunden under du sandur. Grunden under du tar trygga för det första inte att tar hava Guds ofeilbärliga fullkomna år. Det trygga det inte. Så allt bara dvorst. Ja, du håller det, jag håller det och kvar med var helt sutt. Vi får oss alltså vid sannlögan. Och i havian.